Ja, da sier jeg takk for at jeg får lov å komme hit. Dere har jo et nydelig sted å bo, en fantastisk utsikt fra alle vinduer her. Jeg tror vi skal begynne med å lese et ord fra Bibelen, fra 5. Mosebok. Og det 4. kapitlet. Og der står det fra vers 27. Jeg leser 27 og 30 og noen videre vers. Her står det noe som er oppfylt av profetiene. Det står at Gud sier til Moses, Herren skal spre dere blant folkene, så bare en liten flokk av dere blir tilbake blant de hedningefolk Herren fører dere bort til. Og i 30, og dette her, som jeg leser nå, det er et personlig vitnesbyrd for meg, for jeg har opplevd noe av dette som vi snart kommer til. Når du er i trengsel, og alle disse ting kommer over deg i de siste dager, da skal du omvende deg til Herren din Gud og høre på hans røst. For Herren din Gud er en barmhjertig Gud. Han skal ikke slippe deg og ikke la deg gå til grunne. Han skal ikke glemme pakten med dine fedre som han stadfestet med ed. For spør bare om de svunne dager som var før din tid, like fra den dag da Gud skapte menneskene på jorden, og spør fra den ene enden av himmelen til den andre, om det har hendt eller hørt noe som er så stort som dette. Har noe folk hørt Guds røst tale midt ut av ilden, slik som du har gjort, og enda er blitt i live? Har Gud prøvd på å komme og ta av seg et folk, midt ut av et annet folk, ved prøvelser, ved tegn og undergjerninger og ved krig, og med sterk hånd og utdrakt arm, og store forferdelige gjerninger, slik som du med egne øyne har sett Herren deres Gud gjorde med dere i Egypt? Du, akkurat som Gud sier dette til meg, du, Gro, har fått se alt dette, for at du skal vite at Herren er Gud, han og ingen annen. Og jeg har sett og opplevd så mye i Israel. Jeg vet ikke hvor mye dere vet om meg, men jeg har jo, for jeg skjønner jo ikke færøysk, men jeg er jo født i Norge og har bodd mange år i Israel, og enten var min far med i krigene der nede. Han var jo ikke noe soldat, han var jo ikke jøde, men han har opplevd krigene i Israel, de første krigene, og jeg var der i Yom Kippur-krigen i 73, jeg var der i den Saddam Hussein-krigen i 91, og jeg må si at jeg har fulgt med på nært hold alt som har skjedd der, og for meg er det et eneste stort under at Israel har overlevd. Man skulle ikke tro, menneskelig sett, så var alle disse krigene som er blitt begynt av araberne der, de er blitt, det er bare Guds under at de har overlevd. I dag så er det mange som sier, ja, men nå har jo Israel gjort så mye galt, og det er så mye korrupsjon der nede. Så nå tror jeg at jødene igjen blir kastet ut. Jeg vet ikke hva dere tror, men det står at Israel kom jo tilbake. Det står, mange sier de står mange ganger at de kommer til Israel, og så skal de ut igjen. Og så gjør de så mye synd at de blir kastet ut, gang på gang. Men det står egentlig bare om 2 ganger. Det står da de kom tilbake fra Babel, men da kom de bare fra ett land, fra Babel, og det var bare 2 stammer som kom tilbake. I vår tid, det som skjedde i 1948, at Israel, jødene, etter 2000 år i utlendighet, hvor de har bare vært på vandring fra det ene land til det andre, de er kommet tilbake og har fått sitt eget land. Det er stort under, det som skjedde. Det er frelseshistorisk, tror jeg, viktig, og historisk viktig. Og jeg husker en episode fra jeg var liten. Jeg var en ung tenåring og sto og ventet på en buss i en stor hovedgate i Haifa, og det var vel i 1 eller 52,
Og da hadde Israel hatt sitt land bare i 2-3 år. Og så skulle ikke jeg ha den første bussen som kom, og du vet bussene da, de ikke hadde de vinduer, og de var jo lut fattige, hadde ingenting. Jeg begynte helt på nytt i ørken og malaria, som det var da. Jeg skulle ikke med den bussen, men plutselig så sto jeg alene på bussholdeplassen, så var det en mann. Så dere som har vært i Israel, dere vet at israelerne er veldig impulsive. Og så var det et hode som stakk ut av vinduet, og en arm, og så sa han til meg, jeg kjente ikke den mannen, full av begeistring. Vet du, sa han, vi har fått et land! I 2000 år hadde de ikke et land. Men nå holder de altså på å miste det landet. Israel er i stor krise, de er alene, hele verden er imot dem, føler de. Og flere har sagt til meg, Gro, nå er det vanskelig å være jøde. Jeg skulle ønske jeg ikke var det. Vi har en datter som er født i Israel og oppvokst der, og har sin skolegang der. Og jeg visste ikke dette før hun fortalte at hennes beste venninne skulle ha en operasjon, og da var det nest siste år på gymnas, hun var vel 17 år, eller 16, og hva skulle hun gjøre? Hun skulle operere nesen sin, for den var litt krum, og hun ville ikke ha jødenese. Og det er populært i Israel i dag, særlig de unge jentene, de får vekk denne lille krumme nesen, så de får rett nese. Plastisk operasjon. De vil ikke være, fordi at de blir foraktet og fordømt av alle, fordi at hele verdens presse går jo imot, og sier at dette her er arabernes land, og jødene holder nå på å stjele arabernes land. Det tror jo jeg er nok så galt. Og jeg tror ikke de blir kastet ut fordi at de har behandlet de såkalte palestinerne, som er alminnelige arabere. Jeg tror ikke det er grunnen. Det er ingen som har gjort så mye godt, kan jeg si dere, for Palestina-araberne som jødene har. Ingen araber i noe arabisk land har de rettigheter og den frihet, de mulighetene og de sosiale trygdene og skolegang, sånn som Israel har gitt araberne sine. Og takken er at nå har araberne fått alt, og da skal jødene ut. Men det de har gjort som galt, tror jeg, det er at de har vært alt for svake mot sin minoritet. For det var 250 000 jøder arabere som ikke rømte i 1948, men ble der, fikk borgerrettigheter på like linje med jødene. De fikk alle rettigheter, men ingen forpliktelser. De er ikke med i armeen. De er bare snyltere. Og det har jeg fortalt mer om, både på TV og i radio i dag. Men det de ikke har gjort, de har ikke gjort det som Bibelen sier at de skulle gjøre. Det står i 4. Mosebok 33, vers 51, der står det at Gud sier til Moses, tal til Israels barn og si til dem, når dere drar over Jordan inn i Kanaan, da skal dere drive alle landets innbyggere bort foran dere, og tilintetgjøre alle deres steiner, og så videre. De skulle ta dem vekk, for Gud hadde utvalgt seg et land, et folk og en by, Jerusalem, for å gjøre de til sin eiendom. Men da måtte de skille seg ut fra de andre folkene, være annerledes. De fikk ikke lov å blande seg med dem. Det står også i 2. Mosebok 23-33. Og så står det her, dere skal ta landet i eie og bo i det, for dere har jeg gitt landet til eiendom. Blandet de seg med de andre folkene, så ville det ødelegge deres gudsforhold, står det. 2. Mosebok. Jeg har lyst til å lese det, så dere ikke bare hører at jeg sier det, men ser at det er Bibelen som sier det. De skal ikke bo i ditt land, for at de ikke skal forføre deg til å synde mot meg, for da ville du tjene deres guder, og det ville bli en snare for deg. Ja, men de fremmede da? Skal de ikke være god mot de fremmede? Jo, det står tydelig i Jesajas 14. Der står det i vers 1, for Herren skal forbarme seg over Jakob, og igjen utvelge Israel. Han skal bosette dem i deres land, og fremmede skal slå seg sammen med dem, og holde seg til Jakobs hus.
Altså de som ville gå sammen med dem og holde seg sammen med Israel, de skulle få bo der. Men ikke de som hele tiden sier at de skal drepe dem. De fikk ikke bo der. Men i dag ser det situasjonen litt så annerledes, og i dag det så mange i Israel som ikke tror, og som tror bare på seg selv, og som bruker albuene når du der nede, så ser du at de egoister, og ikke kjører seg pent på veiene. Det har du prøvd som har prøvd å kjøre der nede. Og de har forlatt Guds lov. Og det står også det forklart. I Salme 89 så står det fra vers 31, «Dersom hans barn forlater min lov og ikke vandrer etter mine bud, dersom de krenker mine forskrifter og ikke holder mine befalinger, da vil jeg hjemsøke deres synd med riset og deres misgjerning med slag, men min miskunn vil jeg ikke ta fra ham, og min trofasthet skal jeg ikke svikte. Jeg vil ikke bryte min pakt og ikke endre det som gikk ut over mine lepper.» Han ser deres synd, men han har også sagt, jeg leste ikke ut hele kapitlet i 4. Mosebok 33, for der står hva som vil skje når de ikke jager vekk de andre som vil blande seg med dem og ta landet fra dem. Det står, men dersom dere ikke driver landets innbyggere bort foran dere, da skal de som dere lar bli tilbake av dem, bli torner i øynene og brodder i sidene deres, og de skal plage dere i det landet som dere bor i. Akkurat det det de opplever i dag. De blir plaget fordi de ikke har holdt seg til Guds ord. Og hvorfor det vi har det så vanskelig? Jo, jeg tror at det har vi også svar på i Bibelen. For vi vet at det som skjedde med Israel, det skjer også med oss. Jesus sier at det ikke dere som har utvalgt meg, men jeg har utvalgt dere for at dere skal gå ut og bære frukt. Vi også det utvalgte folk. Vi Guds barn og ikke verdens barn. Og når vi blander oss med verden, så blir vi utvannet. Og for at Gud skal få oss tilbake igjen, så lar han også oss komme opp i det jeg kaller Guds tukt, for å dra oss tilbake. Han har valgt oss ut for å gå ut og bære frukt. Og når vi har glemt at vi Guds barn og lever som verdens barn, da får også vi det vanskelig. Jeg har også lyst til å ta frem et annet ord når det gjelder Israel. Så står det mye om Israel i profeten Sakarias. Og der står det et ord som mange undres over, og som jeg har fått ofte spørsmål om. Og det står i Sakarias 13 på slutten der. Der står det i vers 8, «I hele landet, sier Herren, skal 2/3 utryddes og omkomme. Bare 1/3 skal bli spart. Og denne 1/3 vil jeg la gå gjennom ilden og rense den som en renser sølv og prøve den som en prøver gull. De skal påkalle mitt navn, og jeg vil bønnhøre dem. Jeg vil si, de mitt folk, og de skal si, Herren min Gud.» Nå tror alle at det 1/3 til som skal omkomme. Og dette 2/3, de skal utryddes, og derfor det mange i dag som tror at nå jo Israel i så stor fare, menneskelig sett, at nå kommer de igjen til å bli kastet på sjøen. Og jeg kan si dere mange jøder som har sagt til meg, at nå vi fortapt gro. Enten må Messias komme, eller så blir vi kastet på sjøen. Og det ser jo ut til at de skal bli kastet på sjøen, menneskelig sett. For hele verden imot dem. Hizbullah har overtatt nesten hele Libanon. De står klar med 40 000 raketter på Libanons sydgrense. Nå araberne de har Iran, Syria som imot dem. Alle de arabiske statene. I Gaza har de Hamas som stadig sender. Den siste raketten kom i forgårs over Askalon. De vet at menneskelig sett så de fortapt. Det jo bare 14 kilometer fra Netanya til Tulkarm. Tulkarm var en av de arabiske byene som Israel ga
til Arafat i første Oslo-avtalen i 93. Der det bare 14 kilometer inn til Netanya. Kalkylia, som en annen stor by som Israel ga til araberne på grunn av Oslo-avtalen, den 2 kilometer fra Kvarshaba, som forstad til Tel Aviv. Situasjonen ser fryktelig ut. Jeg har kontakt med veldig mange jøder som bor i Samaria og Judea, og de sier, men Gro, det ikke de som våre fiender. Det vi selv. Vi har forlatt Gud, og derfor har vi denne situasjonen. Vi må omvende oss. Og når det gjelder disse 2/3 som det står om her som skal utryddes, så hadde jeg, det var jo egentlig den beste vennen av min far, han var død nå for 20 år siden, eller nærmere 20 år siden, og da var han over 70 år. Og han var født og oppvokst i gamle Jerusalem og hadde hebraiska som sitt morsmål. Og han sa at dette bibelordet fra Zakaria som 2/3, det galt oversatt. For det står ikke 2/3. På hebraisk det står 2 ganger 1/3. Og han mente at den første tredjedelen, den var det romerne som drepte i år 70 da Jerusalem ble knust. Og den andre tredjedelen, det var under holocaust. Da ble 1/3 av det jødiske folk utryddet under Hitler. Og nå, mente han, nå har vi den 1/3 som blitt spart, og den vil jeg gå gjennom ilden og rense den. Jeg tror at det det vi oppe i dag. For det står at Israel skal komme de skal ha veer. Det blir en stor trengsel, og det fødselsveer. For det noe stort som skal bli født. Det står i Esaias 66 om at et folk, de skal få et nytt land, og det skal bli et nytt folk. Og vi vet at for å komme til tro, så må vi gjennom 2 ting. Vi må få synserkjennelse, bekjenne våre synder, og vi må bli født på ny. I Jesaja 66,8 så står det et merkelig ord som vi gjør vel i å akte på, tror jeg. Der står det i vers 8, hvem har sett slikt? Hvem har sett slike ting? Kommer et land til verden på en dag? Det gjorde det da staten Israel ble født. Eller blir et folk født på en gang? Akkurat det samme som står i Zakarias 2. For Sion har vært i barnsnød, og med det samme har hun født sine sønner. Her står det altså profetisk, som om det allerede har skjedd. I dag spørsmålet, jødene kommet tilbake til landet for å bli frelst, eller for å bli drept? Hva tror dere? Jeg jo overbevist om at de kommet tilbake for å bli frelst. Og men det jo enda så mye ugudelighet. Ja, men det en førstegrøde som har begynt. Vi vet at det i dag mange messianske menigheter. Ja, men det jo ikke noe synserkjennelse. Det kanskje vanskelig å se når man ikke bor i Israel. Men jeg har fått vært med å se så mye synserkjennelse i Israel som kanskje ikke noe annet sted på fellesplan. Og da må jeg tenke på det som står i Esekiel 20, for der står det. I vers 41, der står det at jeg vil åpenbare min hellighet på dere for alle hedningefolkenes øyne. Dere skal kjenne at jeg Herren når jeg fører dere til Israels land. Altså dette, og vet dere det at å omvende seg til Herren og komme tilbake til Israel, det samme ord på hebraisk, shuv. Omvende seg, vende seg fra verden til Gud, og vende seg fra den verden her, og til Israel. Her står det, dere skal kjenne at jeg Herren, når jeg fører dere til Israels land, til det land som jeg med løftet hånd har sverget å gi deres fedre. Og der, altså i landet, der skal dere komme i hu deres ferd, og alle de gjerninger som dere har gjort dere urene med, og dere skal vemmes ved dere selv for alle de onde gjerningene som dere har gjort. Ved dere, dette opplevde jeg helt bokstavelig i Yom Kippur-krigen.
Da var jeg egentlig sykehusprest eller teolog, sjelesørger på Ullevål sykehus i Oslo i 2 år. Men jeg fikk permisjon for å reise ned og hjelpe Israel, så jeg kom ned i den krigen. Den begynte på en lørdag, onsdag var jeg der. Alle de som var i flyet var egentlig, det var et under at jeg fikk billett i det hele tatt, for alle var soldater som ble tatt fra flyplassen. Vi landet på en militærflyplass. Hele Israel var mørkeredd. Og et jetfly som kom og eskorterte oss. Og da var jo Israel blitt angrepet på sin aller helligste dag, fastedagen Yom Kippur. Og alle busser var vekk, for de var på grensen og gjort om til hospital. Og det tok 10 dager før Israel fikk hjelp av USA, mens Russland hjalp Syria med en gang. Alle de soldatene som var ved grensene ble enten drept eller tatt til fange. Israel var i stor nød. Og det var veldig stor forskjell på 6-dagerskrigen og Yom Kippur-krigen, for i 6-dagerskrigen da gikk de jo frem, og i løpet av en uke så hadde de tatt områder som var mange ganger større enn de selv. Til å begynne med sa de, det er messianske tider, det var Gud som gjorde dette. Men det tok ikke mange uker før de sa at araberne var jo så dumme, de. Men vi var så kloke, så de tok æren selv. Og jeg tror det var derfor de fikk denne pladask ned i Yom Kippur-krigen. Men hva skjedde den 10. dagen? Da var det hvor de virkelig trodde at nå kunne det være foran 3. verdenskrig. Altså jeg opplevde det jo kanskje litt annerledes enn dere som var her. Noen av dere var ikke født en gang kanskje. Men i alle fall så lå 3/4 av Russlands flåte utenfor Haifa og Ashdod den 10. dagen. Og Kissinger han var jo utenriksminister da i USA. Abba Eban var i Israel. Og dagen før, eller den dagen Kissinger var i Damaskus og i Kairo, så trodde vi at nå kommer 3. verdenskrig. Da var det en rabbiner i Israel, Carlebach, som gjorde seg til ett med hele folket. Og vi hadde ett blad, vi hadde Jerusalem Post, som er jo ennå avisen, men den kom bare med ett blad, og det gjorde også et par av disse israelske avisene. Og hva sto på første side der? Jo, det var Carlebach som skrev på første side: vi må slå oss for vårt eget bryst. Denne krigen er kommet over oss fordi vi har falt fra Gud. Vi har syndet på det seksuelle området. Vi har vist ugudelige og usedelige filmer. Vi har en ugudelig og rik overklasse som utsuger de fattige. Vi har et ugudelig byråkrati. Vi kjører rått og brutalt på veiene. Et langt synderegister. Og det var ingen som da kom og sa: Carlebach, du må ikke si noe sånt. For alle følte at dette var sant. Og dagen etterpå, eller 2 dager etterpå, så jeg med egne øyne store plakater ved siden av kinoplakaten i Haifa med hele hans synderegister og synsbekjennelse. Og da må jeg si, jeg tenkte på dette ordet: dere skal kjenne at jeg er Herren når jeg fører dere til Israels land. Altså det er mange slike ting som jeg har opplevd. I dette kapitlet er det også hvor det står at aldri skal det skje, det som kommer dere i sinne når dere sier: vi vil være som hedningene, som folkene rundt om i landene. De får ikke lov å være som de andre. Gud har skilt dem ut, for de skal være hans eiendom. Men i dag så skal man ikke snakke om Israel. Israels navn skal vekk. Akkurat det samme som står i Salme 83, der hvor Asaf ber. Han ber fordi at da er det også mange som vil ha Israels navn vekk. Han sier: Gud tier ikke. Han ber at Gud skal reise seg, for dine fiender larmer. Med svik legger de hemmelige planer mot ditt folk, og de sier, står det i vers 5, kom og la oss utslette dem, så de ikke mer er et folk, slik at ingen lenger minnes Israels navn. Israel skal vekk. Vi skal si Palestina i stedet, for med ett hjerte rådslår de med hverandre.
med deg, mot deg inngår de pakt. Altså dette å gå mot Israel, det å gå mot Israels Gud. Og det har vi også flere steder i Bibelen. Når Israel hadde gode konger, blant annet Hiskia kan vi lese om i 2. kongebok 19. Det første han gjør, det at jødene må få vekk all avgudsdyrkelsen. Og så blir han også presset av naboene. Og i kapittel 18 her så står det om han tar til og med sølv og gullet i tempelet og vil gi til fiendene, til Syria. Men det hjelper ikke, for han kommer igjen med et fryktelig brev mot Israel. Og da blir han ulykkelig og redd. Men så går han opp til tempelet med det og sier at der brettet han ut dette brevet for Herrens åsyn og begynte å be. Og så ber han for Herrens åsyn og sa: Herre Israels Gud, du som troner på kirubene, du alene Gud for alle jordens riker. Herre, bøy ditt til øre og hør de ord som Sankrib har sendt for å håne den levende Gud. Altså dette var hån mot Israel, var hån mot den levende Gud. Så sier han i vers 19, men frels oss nå, Herre vår Gud, frels oss av hans hånd, så alle jordens rike må kjenne at du, Herre, Gud, og bare du. Vet du, det akkurat den samme bønn som David hadde når han stod overfor Goliat. Han sa ikke, nå må du la meg vinne, men det han sa, det var, la hele verden få se at Israel har en Gud. Og hvis dere husker den kampen som Elias hadde mot de falske profetene på Karmelberget, hvor ilden falt fra himmelen, da ber han akkurat på samme måte. Du må ikke gjøre sånn at jeg vinner. Det var ikke viktig. Motivet hans var at hele verden skulle se at Israel har en Gud. Og hvis dere ser i Nehemia 6, og også i 2. krøniker 20, så ser dere resultatet av denne bønnen. Når ledelsen går i bønn til Gud, hva det? Jo, da forstår alle at Israel har en Gud. Det resultatet. Men i vers 22 her så står det igjen: hvem det du har hånet og spottet? Hvem det du har løftet din røst imot? Du har løftet dine øyne til det høye mot Israels hellige. Og det derfor dette som skjer i dag så veldig farlig. For hele verden har løftet sin røst mot Israels Gud. Og resultatet av den kampen, her står det om Hesekias, som var en god konge. I 2. krøniker 19 og 20 det Josafat, som en god konge, og som også går i bønn. Han samler hele folket, han bekjenner folkets synder, og går i bønn til Gud. Og så synger han lovsanger, og når de lovsangene sunget, så det Israel som vinner. Og hva står det til slutt? I vers 29 står det: frykt for Gud kom over alle riker rundt i landene, da de hørte at Herren hadde kjempet mot Israels fiender. Vet dere, jeg tror ikke det lenge til at vi skal se hvordan Gud kjemper i Israel. Og det som egentlig nå jeg har lyst til å vise dere, det hvordan jeg tror Gud virker i Israel i dag, med de arkeologiske funn vi har funnet. For det første så vet vi jo det at, som jeg sa, at hele verden prøver nå å innbille, og araberne prøver å innbille hele verden, at dette land har hett Palestina, det palestinernes land, og Israels navn skal vekk. Og hvis, det mange av dere som har vært i Israel? Oi, så mange, ja. Hvis dere går, da vet dere hvor Damaskusporten Rett utenfor Damaskusporten det en arabisk bokhandel, og hvis dere går der og spør om å få kjøpt et Israel-kart, så får dere dette kartet her. Og det ser sånn ut. Og hva står det der oppe? Palestina, det Israel. Og alt det Judea og Samaria, det tomt, og så her vises det bare arabiske navn på arabiske landsbyer som eksisterte, som de mener at Israel har ødelagt. Det eneste jødiske som står her, det Haifa der, og Tel Aviv her, og Jerusalem der.
Israel borte. Det blitt bare Palestina. Men dere vet at Jesus sa en gang, i Lukas 19, vers 20, så står det at Jesus sa, om disse tider skal steinene rope. Jeg har laget en sånn liten kartbok. Kan jeg vise dere litt av den? Denne her har vi først laget vi den på norsk for å dele den ut til sjøfolk, for å vise hva den historiske bakgrunnen og de krigene som har vært etter 1948. Vi har delt ut 12 000 på norsk og 6 000 på engelsk, fordi at det har jo blitt mer og mer internasjonalt blant sjøfolkene, og jeg jo vokst opp i Israel fordi faren min begynte skandinavisk sjømannskirke der nede, allerede i 49. Og her ser vi Norge, og så ser vi hvor stort Israel og den såkalte Palestina i forhold til Norge. Jeg vet ikke om dere... Og så ser vi Israel i forhold til den arabiske verden, bitte liten, og så det bare muslimske land rundt. Og så ser vi det som var Palestina. Det var hele Palestina, noe som var en mandatområde og en provins som ble styrt utenifra. Og Palestina jo et ord som ikke finnes i Bibelen, det vet sikkert dere også. Det ble laget av Hadrian på det 2. århundre, og skulle liksom vise den etymologiske likhet mellom filister og Palestina, for filisterne var jo erkefiendene av jødene i gammeltestamentlig tid. Men filisterne var ikke arabere i det hele tatt, for de kom fra de greske øyer. Så det finnes jo ikke noe likhet. Og når de sier at jødene nå har tatt palestinernes land, så må vi huske på at det aldri har vært noe arabisk land der. Gud har ikke tillatt i 2000 år at det har vært noen arabere som har hatt det. Det har ligget øde. Og her ser vi at dere som kjenner historien godt, men jeg har prøvd å lage her en historisk oversikt over hva som egentlig har skjedd. For i 1917, da det ikke lenger var tyrkisk, men britisk, så kom jo Balfour-deklarasjonen, som ga jødene et nasjonalhjem i hele Palestina. De var blitt lovet alt dette. 5 år etterpå så glemte engelskmennene hva de hadde lovt, og så ga de 3/4 av Palestina til en sjeik fra Saudi-Arabia, Abdullah, og sa at nå du konge der. Så det ble først, kalte de det Transjordan, i dag heter det Jordan, og det var Hussein som begynte krigen i 1967. Alt dette står her. Her står hva som Vestbredden, Samaria og Judea, og de forskjellige delingsplanene, hva som har skjedd, Oslo-avtalen, og til slutt har vi noen arkeologiske utgravninger fra Josvas alter på Ebal. Hvor mange av dere det som har hørt om det? En? Ja, akkurat! Dere har hørt det på radioen. Her har jeg bildet av det, og hvor stort det Og det har vært fantastisk å få lov å være med han professoren og finne det. For dere vet at vi har kamp, vi som tror på Jesus. Og det kamp om Bibelens ord og Bibelens autoritet. Og den liberale teologi, den har jo veldig masse tolkninger, og sier også at jødene og Gamle testamentet betyr ikke noe lenger, for nå har vi det nye, og det nyere liksom på et høyere plan enn det gamle. Og så har vi også noe som heter arkeologi, og noe som heter, vanlig, verslig, sekulær arkeologi. Den sier at Moses har aldri levd. Alt det som står i Mosebøkene, det hva det for noe? Legende. Josva har aldri levd, det legende. Alle dommebøkene, det har aldri skjedd, for Israels historie begynte med kong David. Og det har arkeologene gått ut på, fordi at de til nå ikke har funnet noe egyptisk i Israel. Så de har ikke noen stener som viser at jødene har overhodet vært der. Og da ble de veldig forskrekket da dette alteret på Ebal ble funnet. Og det sto mye om det i aviser og sånt til å begynne med.
Men de verslige arkeologene, de sa, dette har vært en bondegård, men det var jo en rampe opp, vet du, og det var hundrevis av kilo med aske som ble funnet, og brente dyreben som stemte med de dyrene som skulle brukes til offringen og så videre. Så det var veldig rart at de ikke ville bøye seg for fakta, men hva har skjedd? Det har blitt nye funn. Og de nye funn, de har gjort sånn at den arkeologen som har begynt med dette, jeg vil fortelle litt om han først, for han var egentlig født i en kibbutz som var veldig ateistisk. Han er oppvokst uten Gud. De fleste av kibbutzene, de var sosialistiske, røde, men uten Gud. De dyrket jorda, men uten Gud. Men så den kibbutzen han var oppvokst i, den ikke så langt fra Hadera, og ligger mellom Hadera og Afulla, like ved Manasse-områdene. For dere vet at Samaria, som det området som ligger nord for Jerusalem, det det gamle Manasse, Efraim og Benjamins land. Det altså sentrum i det gamle Israel, og sentrumet det var Sikem, som nå okkupert av arabere, og som de har laget et nytt navn på, som dere sikkert har hørt, Nablus. Dere har hørt om Nablus. Men det det bibelske Sikem, hvor den samaritanske kvinnen hadde denne samtalen med Jesus, og Jakobs brønn var, og Josefs grav. Men nå hadde han lyst til å gå i disse Manasse, denne professoren, men han kunne ikke, for det var på den andre siden av våpenhvilelinjen. Mange kaller jo dette her, denne våpenlinjen, en grense, men det har aldri vært en grense, for Hussein ville jo ikke ha noe fredsavtale med Israel. Så det ble våpenhvile i 1948, som da delte Jerusalem. Så Øst-Jerusalem ble liggende i 19 år på arabernes side, og det var jo den jordanske legion, og ingen palestiner som det ble snakket om som hadde det da. Men så kunne han ikke få gå dit, og han utdannet seg som økonom, og denne mannen som heter Adam Sertal, han ble økonomisjef der for kibbutzen, så sendte de han til Afrika, til Rwanda, der hjalp han Rwanda på vegne av Israel, men så kom Yom Kippur-krigen i 73, og da ble han soldat og ble sendt ned til Suez, og der ble han skutt sønder og sammen i bena, og lå 1 år på sykehus, 2 år i rullestol, og han går fremdeles med krykker. Men han husker, altså han var jo bevisstløs de første dagene vel, og da hørte han at legene snakket om at han kommer aldri mer til å kunne gå. Så da han lå, så tenkte han at nå skal jeg vise at jeg kan gå allikevel. Og det har han til fulle gjort. Men han begynte å lese Bibelen da han ble sendt på sykehus. 1 år lå han og leste Bibelen. Og fikk veldig interesse for Israels historie. Og den historien, den gjorde sånn at han fikk lyst til å studere arkeologi, og fordi han da var såret soldat, så spanderte Israels regjering det på han. For kibbutzene har jo ikke råd til sånne luksus. Det egentlig et luksusstudium og vanskelig å leve av arkeologi i Israel. Vel i andre land, men i Israel jo arkeologi virkelig en veldig stor gullgruve. De finner så mye. Og nå, for ikke lenge siden, for 2 år siden, så fant han noe som han ikke kunne forstå hva var. Det Manasse-området, han driver med arkeologisk kartoppmåling og har utgitt nå flere arkeologiske bøker, og går med sitt team. Jeg har fått lov å være med på det mange ganger, og da fordi jeg også har hatt litt interesse av arkeologi, og fordi vi fikk lov å hjelpe han litt med dette utgravningen på Ebal. Og da går vi vel med en 50 meter mellom oss, en 15 stykker, og må se ned og plukke opp potteskår. 1 eller 2 timer, og så samler vi det hos han, og så ser han, ja, det fra romertiden, det fra hellenistisk tid, det fra early Iron Age, det der fra kongetiden. Og så kartlegger han alt dette. Men så fant han altså noe som han ikke kunnet finne noe annet sted. Hva var det? Jo, det så ut som en sandal, og så skrev han om en sandal, og
kunne ikke forstå det, det var noe helt nytt som var funnet. Og disse arkeologene, de har felles internasjonale kongresser en gang i året, eller hvert annet år, og da tar de frem sine problem. Og da gjorde han det, for et års tid siden vel, eller litt senere. Og da var det en egyptisk arkeolog som sa, ja, men kjære, det der er ikke en sånn dal, det er en fot. Og nå skal jeg vise dere den foten. Det er, når du står her, så ser du ikke dette, for det er stort. Herfra, som er tærne, og her er hælen, der er det 200 meter. Herfra til hit, der er det 80 meter. Her er det en fjellskråning som er laget sånn at det er som et amfiteater. Og dette her er jo et flyfoto. Og da sa denne arkeologiske professoren, vet du, dette her er jo en kjent fot fra Egypt. Og her ser du, her er høyre stortå, og her var det tydelig tær, og her har offringene foregått. Her har de sittet, og det er 5 sånne føtter i Jordandalen. Hva er dette? Jo, det kjenner vi fra Egypt, sa han, for farao, han hadde det valgspråket, der hvor du setter din fot, det er ditt land. Og nå vet jeg ikke om dere, jeg tror at noen av dere som leser Bibelen i hvert fall, dere vet hva dette er. Foten er tegnet på eierskap. Og i Josva 1:3, der står det, det land som din fot trår på skal være din og dine barns til evig tid. Og det samme står i 5. Mosebok 11:24. Dessuten er det symbol på Israels eksistens, 2. kongebok 21:8 og 2. krønike 33:8. Jeg vil ikke mer la dere vandre, står det på norsk. På hebraisk står det gå med foten, hjemløs bort fra det landet jeg ga deres fedre. Salme 99:5, opphøy Herren vår Gud, kast dere ned for hans fotskammel. Dessuten er foten også symbol på seier over fienden, 1. kongebok 5:3. Du vet at min far David ikke kunne bygge et hus for Herren sin Guds navn, på grunn av de krigene som han hadde med fiender på alle kanter, til Herren la dem under hans føtter. Og så videre. Det står igjen og igjen om dette. Det var symbol også på Israels Gud. Libanons herlighet skal komme til deg, både sypress og lønn og buksmål, for å pryde det sted der min helligdom er. Der står det, det sted hvor mine føtter står, vil jeg herliggjøre. Dessuten så står det for alle disse pilgrimreisene, for de samlet jo ved disse stedene 3 ganger i året, påske, pinse og løvhyttefesten. Altså, dere skulle vært med oss, hørt når han tok oss med på denne arkeologiske vandringen sin. Vi inviterte han til Norge, han var på stevnet vårt. Og til slutt så sa han hadde gått til et arkiv i Jerusalem for å se i gamle bøker om han kunne finne noe om Davidsbyen. Og da fant han noe merkelig. Han fant, jeg vet ikke om dere kjenner Norge i dag, dette er en norsk avis som kommer ut i Bergen, men som blir jo sendt til hele landet, det er en kristen ukeavis. Der har vi professor Sertal, og her står det Guds fot i Israels land, der er foten. Men så fant han et bilde av Davidsbyen på Davids tid. Og den var også en fot. Og når forsamlingen så det, så bare klappet de gispet når de fikk se. For David har også visst om denne tradisjonen. Disse føttene som går fra Jordan, fra Gilgal ved Jericho, det er 3 i Jordandalen, og så går det opp til Tirsardalen, som går opp til Sikem, eller Nablus, og videre opp til Ebal. Så de leder opp til Ebal,
Og så det 40 kilometer fra Ebal og til Silo, og fra Silo til Jerusalem det også 40 kilometer. Og du vet, i hele dommertiden så var jo deres religiøse liv i Silo. Før det tror professor Sertal at de har vært der ved Ebalfjellet. Og hvis dere tar med dere den lille kartboken og ser alle de bibelordene som står om Ebal, så vil dere også forstå at dette noe helt unikt. Nå sier han, professor Sertal, som har egentlig vært en ateist, at jeg må tro på Bibelen. Jeg må jo bøye meg for fakta. Og når jeg snakker om han, så sier han, jeg ikke viktig, Gro, sier han. Men du skjønner, jeg et redskap for Gud. For det jo bare helt fantastisk hva han har funnet. Og nå i mars så fant han enda en sak. Og hva var det? En kjempestor grotte og hule, som den største som de noen gang har funnet, ikke bare i Israel, men i hele Midtøsten. Den 10 meter under jorden, og den som 4 store fotballbaner. Og hva det inni den? 31 kors. Og han sa, det kan jo hende at denne grotten blitt brukt for de første kristne. Og vet dere, det står i Bibelen hvordan de bodde. De bodde ikke i sånne palass som vi bor i. I Hebreerne 11, det store kapitlet om Moses, hva står det der? Ikke bare om Moses, men alle trosheltene. Det står at alle de i Gamle Testamentet som ble frelst, de ble ikke frelst ved loven. Det jo mange som tror at Gamle Testamentet har lov, og Nye Testamentet har evangelium og løfte. Men det jo lov og evangelium i begge testamenter. Og i Hebreerne 11 så står det siste versene. Der står det at verden var dem ikke verd. Disse døde i tro uten å se han som kom. Men det står at de ble stenet og gjennomsaget og så videre i vers 37. Og i 38 så står det verden var dem ikke verd. De streifet omkring i ødemarker og fjelltrakter og holdt til i grotter og jordhuler. Dere skulle se hvordan det så ut, hvordan det ser ut der. Jeg vet ikke om jeg, som en kuriositet, skal nevne at han spurte om jeg ville være med dit i mai, og sa, ta med deg noe å lese, for vi skal måle opp. Dette var før det ble kjent i pressen. I dag disse 2 tingene veldig stor i Israels presse, og dere kan også finne det på internett. Fordi at det har nesten blitt et sjokk i Israel, dette. Nå det jo bevist at dette har de jødene med seg fra Egypt, og alt det han har funnet av dette. Men så denne grotten, den ligger omtrent 6 kilometer fra Jericho, og dere som har vært i Jordandalen vet hvordan det ser ut goldt der, ikke sant? Og professor Sertal har spurt beduinene, han kan jo også arabisk, så han har snakket med dem, og de kjenner jo dette området godt, og sier, har dere vært inne i den hulen? Nei, du må ikke gå inn der, for du skjønner det onde ånder, så ingen har vært der. Det har vært urørt. Fordi at de har trodd det. Og så sa han til meg at du kan jo sitte her under 10 meter under jorden og grotte, der det kull mørkt. Ikke sant? Så vi måtte ha med oss en generator, og det var en annen av disse arkeologistudentene som hadde en jeep, så vi hadde den generatoren på. Og jeg var jo 3 ganger nede der, og han viste meg disse tingene som han hadde funnet der. Så gikk jeg opp og satt meg i den andre jeepen og leste Bibelen, og var der mokka alene. Og så plutselig så kom det en annen jeep og står seg ved siden av meg, og det var en militær jeep, og så sto jeg omringet med 6 tungt bevæpnede soldater, og de lurte på hva jeg gjorde der. Jeg turist, sa jeg. Ja, men hva gjør du her? Jeg vaktmann. Fordi at jeg måtte jo passe på den generatoren, og forbi der gikk det mange hyrder med fårene sine, og de kunne jo sabotere. Ja, men hvor de andre da? De 10 meter under jorden her, sa jeg. Da skjønte du jo ingenting. Ja, men hvor inngangen? Ja, den ikke så lett å finne, så den var kamuflert, vet du. Den har jo ingen egentlig annet enn beduiner som har sett det var et hull i jorden.
Så måtte jeg vise dem. Kom med meg, så skal jeg vise dere hvor du kan bare gå ned der, så de andre der. Så fortalte jeg at det var et arkeologisk team der som målte opp. Og bare 14 dager eller 3 uker etterpå, så ble dette offentlig i Israel. Nå har det vært altså TV, førstesidestoff i Israels aviser. Og hvorfor det viktig? Hvorfor Mosebøkene så viktig? Fordi det viser oss at Bibelen sann. Og det har et budskap. Og professor Shetal sier det ikke bare ordene, men hver bokstav på hebraisk viktig i dette. Og nå har han også hatt besøk av sjefen for ARD TV i Tyskland, som NRK1, den viktigste, ikke bare det største TV-selskap i Tyskland, men i hele Europa. Og han sa, nå kjører du med, han har satt nå for noen uker siden og snakket med Sertal, der i kibbutsen hans, og sa, nå kjører du meg til hulen, og du kjører meg til foten, for dette vil jeg se. Og det gjorde han. Han ville også på Ebal, men der det vanskeligere å komme, for du vet, hele Vestbredden ifølge etter Oslo-avtalen delt i 3. A, B og C-soner, og A-soner, der sånne soner som jødene ikke får komme inn, det forbudt for jøder, det Arafats og Abbas. B-soner felles, og C-soner, det Israels. Og C-soner, Manasse, mesteparten av Manasse hvor han har vært, det C-sone. Og alle disse 3, de 2 tingene, foten og hulen, ligger i zone C på Vestbredden. Men vi kaller ikke det Vestbredden, for det jo Manasses område, og det 20% av Israel i dag, og fra gammel tid. Og nå så sa han at han hadde sett dette, men Ebal altså i fellessonen, og den må man ha militæreskorte for å komme til. Så det ikke så lett å komme, og det må forberede seg minst en måned i forveien. Men han sa det at dette her så spesielt og så viktig at jeg skal lage 1 times film om dette. Så det blir spennende å se, og jeg skal håpe at jeg får oversatt det til norsk når vi kommer så langt. Men det kommer til å ta mange måneder, sa han. Men dette altså begynnelsen, og det viser meg virkelig oppfyllelsen av den profetien som Jesus sa om disse tider. I dag så tier paven med all den uretten. De kristne tier, politikerne går mot Israel. Men i Jeremias 8, vers 9, så står det, de vise blir til skamme, og det tror jeg snart vi skal se. Vi må jo tro at lederne våre vise, men det står de vise blir til skamme, ulykken kommer, og de blir forferdet. Se, Herrens ord har de forkastet. Hvor har de da sin visdom ifra? Og de har glemt Guds ord. Og jeg må jo si at jeg overbevist om at dette med at Moses har eksistert. Da jeg gikk på menighetsfakultetet, så lærte vi om kildesondring. Dette hadde ikke Moses skrevet, og det var slik og slik. Masse teologiske regler og teorier som vi måtte lære. Men hvorfor det viktig? Har dere tenkt på hva som står egentlig i for eksempel første Mosebok? Det står om Abraham, Isak og Jakob. Det står at Abraham ble bedt om å offre Isak, men da han sto med kniven over han, så sa Gud, stopp, du slipper. Se bort til tornebusken, lammet. Han fikk lov å ta lammet, det stedfortredende. Der begynte stedfortredertanken. Den neste gang vi hører om det, det Josef. Husker dere Josef ble kastet i brønnen? Han ble solgt til Egypt. Ikke sant? Av brødrene. Han kom i fengsel, men Gud var med han. Til slutt ble han leder i Egypt. Brødrene kom og kastet seg ned for han. Den siste gangen så sa han, jeg vil se om dere snakker sant. Benjamin blir her, og dere reiser tilbake til faren deres. Nei, sier Judas. Ta meg i stedet for Benjamin. Stedfortredertanken. Har dere tenkt på hva som står om Moses? Moses, da han skulle inn i landet, så sendte han 12 speidere. Hvordan kom de tilbake? Det var bare 2 av de som trodde løftene. Josva og Kaleb. De andre, de oppbygget folk og sa, de andre som bor i dette landet mye sterkere og større enn oss. Vi tør ikke, vi må ikke gå inn der. Og så oppbygget de folket, og hele folket sto med steiner for å kaste på Moses. Og Moses klaget til Gud og sa, se, hele folket som du har gitt meg det, du vil jo stene meg.
Ja, jeg skal ta vekk dette folket, så skal jeg gi deg et nytt folk, sier Gud. Nei, det må du ikke gjøre, sier Moses, for da vil jo de som tro at du ikke makter å holde det du har lovt. Du sier jo du er miskunnelig og nådig og rik på miskunn. Har dere tenkt på hva det står i Salme 106 av Moses? Hva var det han gjorde? Han stilte seg i gapet for Guds vrede. I vers 21 står det: de glemte Gud sin frelser, som hadde gjort store ting i Egypt, undergjerninger i Kams land, forferdelige ting ved Rødehavet. Han sa at han ville ødelegge dem, men Moses, hans utvalgte, stilte seg i gapet for hans åsyn, for å avvende hans vrede, for å ødelegge dem. Og de foraktet det herlige land. De trodde ikke hans ord. I dag er det mange som forakter det herlige land og løftene til landet. De sier folket har løfte, men ikke landet. Og ser ikke de løftene som står om landet. Men det var å ikke tro hans ord, det. Og ikke tro det Herre. Og Moses, han var jo stedfortreder. Han sto der og avverget Guds vrede og peker rett inn til Golgata, til Jesus, som vår stedfortreder. For Gud var vred på oss på grunn av vår synd. Og hva gjorde Jesus? Frivillig lot han seg korsfeste. Det skyldbredet som var mot meg og mot deg, det korsfestet han for deg og meg, stedfortredende. Altså, jeg vet ikke om dere har tenkt på dette, men dette her har gått opp for meg hvor viktig Moses er, også fordi at vi har hørt om det på Tabor, ikke sant, Forklarelsens berg. Der gikk jo Jesus opp med Peter, Jakob og Johannes, og så kom Moses og Elias og viste seg for dem. Ikke sant? Hvorfor Moses og Elias? For det var Moses og Elias som hadde profetert om Messias som skulle komme. Da ble de overbevist om at Jesus er Messias. De så det ikke klart før etter oppstandelsen, men da fikk de vite at de ikke skulle foreløpig si det. Men det var Moses og Elias. Hvis Moses ikke har levd, så har heller ikke Det nye testamentet vært noe. For vi vet at det står flere ganger om Moses. Det står om han i Hebreerne 11, det står at Moses, han valgte heller å lide ondt med Guds folk, enn å ha en kortvarig nytelse av synden. I apostelgjerningene 7 så står det om Stefanus, den første martyr. Han forteller hele Israels historie og forteller om Moses som var opplært i Egyptens skrifter. Dette viser meg at ikke bare utvelgelsestanken, men stedfortredertanken begynner i Det gamle testamentet og ender med Jesus. Det eneste nye vi har i Det nye testamentet, det er personen Jesus, men evangeliet har vi gjennom hele Bibelen. Og jeg synes det er fantastisk å få lov å følge nå og se hvordan Gud virker med arkeologi og ved disse jødene som er så frimodige at de bor i Judea og Samaria. For jeg må jo si at egentlig så reiser jeg jo rundt i Samaria og Judea for selv å bli for å trøste dem. Og når jeg kommer hjem så er det jeg som har blitt trøstet. For hvordan? De har jo en sånn kullsviertro på at det er Gud som har satt dem der. Regjeringen kommer og river ned husene deres og kaster de ut. Den ene dagen etterpå så begynner de å bygge opp på nytt. Jeg kjenner en mann, han ble blitt kastet ut av sitt eget hus 5 ganger og begynt å bygge det opp igjen. I dag så får jødene som bor der beskjed om, du må ikke bo der, du skal ut, for dette skal være jøderene områder. Orker dere å høre mer? Eller skal jeg slutte nå? Nei, så det tenker jeg også på at måske noen sitter med spørsmål. Ja. Så vi kan også ta som om inn i året her, det nemlig hvordan vi jødene hever det, som nemlig bygger inn i den områden som given til araberne. Det vil si at for ekne land, her som for å ha diska, her har de støttene i det Østlandet landgjørs, at araberne har tenkt i øke, og vi har det strøyer at det blir nødvendig av diska. Og det kanskje vi kunne få henne å drøye lysen mer fra. Da tror jeg
Vi la en araber fortelle. En araber som heter Josef Farah. Han var muslim og har gått over til kristendommen, og er vokst opp etter at han ble en kristen. Han flyktet til Amerika for å rett og slett komme unna, ellers hadde han blitt drept. Han har skrevet en fantastisk artikkel nå, som kommer i neste blad i Israels Røst. Jeg hadde lyst til å lese litt av det hvordan han opplever det som begynte med Oslo-avtalen, og som Obama nå fortsetter, og sier at jødene skal ikke bo i det land, de må vekk. Han sier at Barack Obama, han tar nå en mer balansert holdning, sier han. Det betyr at USAs regjering nå bruker sin innflytelse mot Israel med knyttneven, og sier at jøder har ikke lov til å bo i Øst-Jerusalem, i det historiske jødiske land, i Judea og Samaria, og som da blir referert til som Vestbredden. Jeg vil at dere skal prøve å forestille, tenk på dette er en araber som sier dette, ikke meg. Jeg vil at dere skal prøve å forestille dere den avsky og det oppstyr og klage det ville bli dersom noen foreslo at araberne eller muslimene ble fortalt at det ikke var lov for dem å bo i visse deler av Israel. Vi vet at det vil ikke skje, men, sier han, vi er nå kommet tilbake til 30-årene. Denne gang er de opplysende liberale stemmer til Hillary Clinton og Barack Obama som forteller jødene hvor de kan få lov å bo, og hvordan de skal leve, og hvor mye de må bøye seg dersom de i det hele tatt vil bli i live. Det er jo også veldig rart, vet du, vi har jo kamp i Oslo fordi at vi har pakistanere som bor i øst, og nordmenn som bor i vest i Oslo. Og det er jo ingen lov som sier det at nordmenn ikke får lov å bo i øst, og pakistanere ikke får lov å bo i vest, og sånn er de også i Jerusalem. Men det er jo så rart at hele verden syns at jo, jødene skal ikke få lov å bo i øst, der skal bare bo arabere. Og det er jo ikke noen sånn regel i Israel. Araberne får lov å bo hvor de vil. Der hvor jeg bor i Haifa er det over 30 000 arabere som bor. 20 000 av de er forresten katolikker, og 10 000 er muslimer. Han sier det at jeg vet at du ikke har hørt dette lagt frem på denne måten før, men det er en mann som heter Aaron Klein i Word Net Daily som kommer til hjertet av Israels forfall i dag i sin siste bok som heter The Late Great State of Israel, How Enemies Within and Without Threaten the Jewish National Survival. Altså det er jøder både innenfor og utenfor Israel, fiender av Israel som truer Israels overlevelse. Israel holder på å forgå det nå. De har blitt redusert til Auschwitz-grenser, sier han. Jødene har alt blitt fortalt at de ikke får bo på Gazastripen, der blir de kastet ut, og nå blir de fortalt at de ikke lenger kan velge å bo i noen av de områdene som blir satt av den internasjonale elite for en fremtidig palestinsk stat. Den skal være jøderen. Igjen spør jeg, hvorfor vil disse internasjonale søke å skape med definisjoner en rasistisk, anti-jødisk stat som ikke engang tolererer en tilstedeværelse av jøder? Det er jo nok så alvorlig situasjon, og hele verden synes at dette er ok. USA har bestemt at de vil gi etter for rasisme, skriver han, fanatisme, blindhet, antisemittiske krav fra den palestinske myndighet, at ingen skal ha lov til å bo i deres nye stat. Det skal altså være en etnisk utrensning. Og det er mange som ikke forstår det. Men hvorfor skal det være egne regler for jøder enn for andre? Hvorfor skal skattebetalerne støtte rasisme og den antisemittiske enhet som er kjent som den palestinske myndighet? Er det balansert, sier han? Det er dette vi gjør når vi forbyr bygging i beboelser. Har dere hørt at det er forbudt for jøder å bygge nå? Det skal være byggestopp. Vet dere hva Israel har svart med? De har satt opp nå svære postere rundt omkring. Og det må jeg jo også vise dere. Der står det, dere har hørt at før så sa vi «Let my people go» til Farao. Men nå sier de til Obama
let my people grow, vokse. Så har du, det jo 20 000 halvferdige hus rundt om i Samaria. De skal ikke få lov å fullføre de. Og der står en mamma med stor mave, hun vel i 8. måned, og så en gutt som holder om henne. Han sier, let my people grow. Så det deres svar til dette at de skal stoppe. Og jeg må jo si at jeg overbevist om at det ikke vil lykkes. Nå det blitt bestemt, sier han. Nå skjer det at den eneste jødiske stat i verden, og en som har et krav på landet som går tilbake til Abraham, Isaks og Jakobs tid, blir fortalt at de må holde seg borte fra landet. Dette en araber som sier, tenk på det, som de for øyeblikket kontrollerer, men som nå bestemt til å bli overført til folk som hater dem, forakter dem, ønsker å se dem døde, og vil ikke engang akseptere å bo fredfullt sammen med dem som naboer. Jeg må si det at blant de religiøse jøder i Israel så det noen som fanatiske. Det 3-4 forskjellige religiøse partier, og det ikke alle disse som det jo noen av disse som virkelig fanatiske, men det noen av de som jeg tror veldig nær, ikke bare Gud, men å virkelig se Jesus som Messias, også blant de som bor der. Men nå sier han at nå det blitt bestemt til å bli overført til et folk som hater dem. Likevel fortsetter Israel å rekke ut sin naive vennskapshånd, sier han, til arabere og muslimer, og ønsker det velkommen til sin egen lille nasjon som omringet av hatefulle naboer. Arabere og muslimer blir tilbudt fulle borgerrettigheter i Israel. De blir til og med tilbudt arbeid i offentlig valgte kontorer, og de gir ut aviser og har daglig radio- og TV-sendinger. Men omvendt, jødene et trinn vekk fra å bli kastet ut fra sine hjem, som de noen ganger har bodd i generasjoner. Det som skjedde i Gaza holder på å skje igjen, og derfor det at vi ser det som vår oppgave å hjelpe de jødene som i Judea og Samaria. For hele verden hører om dem at de så forferdelige. Det løgn. Jeg kjenner disse folkene. Og jeg håper at mine jødiske venner vil huske dette godt, skriver han til slutt. Mange av dem, dette jo sagt av en amerikansk jøde da, som sier det til sine amerikanske venner, og mange av de jøder. Mange av dem stemte på Barack Obama, sier han. Mange av dem stemte på Hillary Clinton. Men så sier han med store bokstaver, disse ikke dine venner. Disse samme slags mennesker som sendte vekk skip med flyktninger fra Tyskland i 1940-årene. Dette samme slags mennesker som beroliget Adolf Hitler i München. Men jeg sier ikke mer etnisk rensing. Jødene har jo rakt ut sin hånd til araberne, og vist dem at de vil bo sammen med dem. Men araberne sier, ja, vi skal ha 2 stater, en 2-statsløsning, det har vi hørt om. Men araberne har ikke sagt at de vil ha 2 stater, for de vil ikke ha en jødisk stat. De vil ikke ha det ikke Hamas, ikke Hizbullah, ingen av de som noen gang har sagt at de vil akseptere en jødisk stat, selv om de har gått med på det i Oslo-avtalen og alle disse andre avtalene. Men de har aldri holdt det. De skulle holde opp med terror, men etter Oslo-avtalen har det blitt så mye terror som det aldri har vært før. Hva kommer det av? Det kommer av at jødene ikke har holdt seg til Guds ord. Det en løsning, og det at de må komme tilbake til Herren. Og det det flere og flere av de som ser. Jeg har jødiske venner som lever i det gamle testamentet. Vet du hva de gjør i dag? De går rundt på gaten i Tel Aviv som misjonærer blant sine egne, og vil ha dem inn på jødiske bibelskoler. Og jeg tror det begynnelsen til den vekkelsen som kommer til å bli når hele Israel kommer til å rope til Gud, at fordi de i nød, det bare han som kan redde dem. Ja? Begge deler. Jeg har også veldig mye tro på jøder som tror på Jesus som Messias, som i dag misjonærer blant sine egne.
Noen gjør det, men de jeg snakket om nå, gjør det ikke. De lever i det gamle testamentet. Ja. De er overbevist om det er bare han som kan redde oss, sier de. Det var jo, nå før valget så var det mange som sa det, tror du ikke at hvis Netanyahu vinner, at det kommer til å bli en bedre situasjon da? Og da sa de at nei, det tror de ikke, for han er ikke sterk nok, fordi han ikke står med sine ben i Bibelen. Så han vil gi etter for presset. Så det nytter ikke, og de har også sagt med de religiøse partiene, vi kan ikke samarbeide med de verslige partiene, for vi har et annet grunnlag. Det er begge deler. Men det er ikke mange som er ateister i Israel i dag. De fleste av de som jeg vet om, de er fra kibbutzene. Og jeg må jo si at jeg bor jo i en veldig rød by i Haifa. Men det jeg opplever nå, det er jo at de kommer til meg og ber meg å be, og hva tror du? Så da får jeg sjanse, da tror jeg at da får jeg sjanse til å vitne. Og jeg må jo si at jeg opplevde mye rart under den krigen som Yom Kippur, 91-krigen, for da hadde jeg en jente som gikk på skole der. Og de første dagene i krigen, da fikk vi ikke gå ut av husene. Men så fikk vi beskjed per telefon at vi kunne komme, jeg husker ikke, etter en uke eller sånn, så skulle vi gå på skolen og hente papirer, sånn at barna våre kunne gjøre noen lekser og sånn hjemme. Og så var det jo en del program på TV og sånn, men det var veldig farlig å gå ut, vi fikk ikke lov til det. Og jeg trodde at vi bor i en blokk med 4 leiligheter, og vårt soverom er vegg i vegg med naboens soverom, og de har 4 barn som gikk på samme skole som vår datter, som da var 11 år. Og så fikk vi beskjed da, at å gå på skolen og hente papirer, og da sa hun, plutselig så jeg mammaen til disse i nabovinduet. Gro, hvor skal du? Ja, jeg skal på skolen og hente papirer. Å, kan du hente til mine barn også? For hun torde ikke gå ut, vet du. Ja da, det kan jeg gjøre, sa jeg, så hentet jeg. Og da jeg kom tilbake, sa han, hva gjør du når du hører sirenen? Jo, sa jeg, da tar vi på oss gassmasken, og så legger vi oss på kne ved sengene våre og ber. Da skal jeg sette meg helt inntil veggen på vårt soverom, sånn at jeg kan få være med på ditt. Og jeg må jo si at under den krigen så opplevde jeg mye rart, fantastisk, også med sjøfolkene. Og Gud er så nær når det er krig der. Og faren min, han ville at jeg skulle komme igjen, for han sa det at du har mamma, men mannen din, han kan bli der og passe på, men du får komme hjem. Og da var jeg jo i konflikt. Hva skulle jeg gjøre? Skulle jeg lytte til min pappa, som egentlig var vår sjef, som da var i Norge? Eller skulle jeg gå hjem? Så ba jeg virkelig Herren om å få et ord. Og vet du hva? Da slo jeg rett opp på Jeremias 31, vers 10. Det glemmer jeg aldri. På det ordet ble jeg. Og vet dere hva det står der? Hør Herrens ord, alle folk, forkynn det til de fjerne kyster. Det må vel være også her. Og si, han som spredte Israel skal samle det og vokte det, som en hyrde vokter sin jord. Han hadde samlet det, han voktet det. Han hadde spredt det, han samlet det, han voktet det på fantastisk måte. En annen gang i Yom Kippur-krigen, da fikk jeg også et sånt ord, helt fantastisk. Da hadde faren min var der ikke, så jeg fikk permisjon fra Ullevål og reiste ned da, sammen med soldatene og kom dit. Og da sa faren min at nå må du først si til de som er der, at de som er redd får reise hjem. Og det gjorde de, men det var mange som ble, og personalet ble. Det var ingen som reiste hjem. Og da ba vi jo også om å få et ord fra Herren. Og da ba vi i Arstad, og jeg spurte de som var der, hvordan i all verden får dere sove? For det var jo jetfly lett utenfor, og vi plastret vinduene så ikke de skulle gå. Og da slo vi også opp, skal vi bli, eller skal vi reise? Og så hadde vi gjort i stand i tilfluktsrommet med vann, og bibel og sangbøk.
Og det hadde vi hver gang. Da kom alarm, så gikk vi i tilfluktsrommet. Og hva fikk vi da? Larm dere folkeslag, dere skal bli forferdet. Esaias 8, vers 9. Og hør alle jordens land langt borte. Rust dere skal bli forferdet. Ja, rust dere skal bli forferdet. Legg opp råd. Det skal bli gjort til intet. Tal et ord. Det skal ikke skje, for med oss Gud. For så sa Herren til meg, da hans hånd grep meg med makt, og han advarte meg mot å vandre på den veien som dette folket går. Dere skal ikke kalle alt det sammensvergelse som dette folk kaller sammensvergelse, og det som dere frykter skal ikke dere frykte eller engstes for. Herren herskarenes Gud, han skal dere holde hellig, og han skal være deres frykt, og han skal være deres redsel. Tror dere det var noen som reiste? Ingen. Det vi skulle være redd for, det var å gjøre imot Guds vilje. Vi ble. Og den gangen så var jo Israel i så stor nød, så vi ble jo bedt om å hjelpe. Og i Ashdod bodde det vel 10-12 000 da. Og vi var veldig kjent der, for vi var de eneste kristne der, og vi kjørte også med tyske skilt på bilene våre. Og da trengte det, for bussene, de var jo borte, så folk kom ikke på arbeid og ikke på sykehus, og vi kjørte leger og sykepleiersker tidlig om morgenen. Vi hadde en assistent som var trailerkjører. Han var nede på havna 5:00 for å hjelpe de å kjøre. Og i Ashdod så ble vi bedt om å kjøre blodgivere, for de manglet jo blod. Vi hadde jo så mange sårete. Og da hadde vi store plakater på bilen, så alle så at bilene våre, der stod det «Gi blod», og så hadde vi en mann fra Røde Kors eller Røde Davidsstjerne som satt ved siden av oss med høyttaler og fisket opp folk fra gaten, så at de kunne gi blod. Og da etter krigen, så ble jo bilene våre kjent da, ikke sant? Så dere, som var kristne, dere ville hjelpe oss. Jeg tror det var den største, vi hadde 2 folkevognbusser i Haifa, 2 i Ashdod da. Jeg tror det er den største misjonsjobb vi har gjort, fordi at da skjønte de at det var noen kristne som ville hjelpe Israel. I 2000 år har de bare blitt forfulgt av kristne. Så du vet, når du er der, og i 1948, da forsvant jo alle, særlig britiske misjonærer, og utenlandske misjonærer på fiendens skip, og også de jødene som kalte seg kristne jøder, de forsvant ut av landet, de var redd. Så det blir lagt merke til om du blir i Israel, eller reiser når Israel er i fare. Og det var jo det de merket særlig i den Gulfkrigen nå, i 91, da forsvant de fleste kristne ut fra Israel. Alle fra Garden Tomb, de forsvant. Alle var borte. Det var nesten ingen kristne igjen, for den krigen ble jo forberedt. Jeg husker siste dagen i krigen, da var vi jo redd for gass, og satt med gassmasker, og da måtte vi legge plastikk på alle vinduer og nøkkelhull og sånn. Og da kostet 1 kvadratmeter med plastikk 30 kroner. For vi hadde ikke mer plastikk igjen. Så vi visste jo at krigen kom, og da forsvant de kristne. Så hva vi gjør, det blir lagt merke til blant jødene. Så vi fikk jo en veldig posisjon i Israel bare fordi at vi ble der. Og så når de begynte å gå på skolen, jeg må jo si det verste for meg da, det var å sende jenta vår på skole med ransel på den ene skulderen og gassmaske på den andre. Men så ble jo vi som foreldre bedt om at vi kunne komme til skolene og sitte og hjelpe. Vi satt på gangen, 4-5 stykker, hele skoletiden, for hvis det kom alarm, så måtte vi inn og hjelpe barna å få på gassmasker. Og da de samtalene jeg fikk med disse foreldrene til de andre barna i klassen, det var jo fantastisk, vet du. Så det betyr veldig mye hva vi gjør, hva vi sier, men det som betyr mest, det er jo at vi ber. Og nå er Israel i en sånn åndskamp, i en sånn krise, så jeg er veldig glad for at jeg får lov, at dere har åpnet for meg både med TV og radio, og kan få fortelle hva som egentlig er sannhet. Det er jo mange som blir forvirret i dag, og sier, hva skal vi tro? Hva er sant? Hva er løgn? Men det står at Gud skal lukke løgners munn, og det står at den som søker sannheten, virkelig skal finne den. Så jeg er overbevist om at søker vi sannheten, og vi kan jo også se
Jeg tror at det veldig viktig at vi leser veldig mye i Bibelen, fordi at alt det vi leser, det en ånd i det. Og når vi fyller oss med bare skitt fra aviser og TV, og alt det som Hizbullah sier, og det som verdens ledere sier, så det en ånd i det, som ikke Guds ånd, det verdens ånd. Og det, hva resultatet? Angst. Jeg hadde en venn som var psykiater. Han sa at den aller største sykdommen, verste sykdommen vi har i dag, rundt i hele verden, det angst. Og hva kommer det av? Det kommer at vi ser oss rundt og blir redd. Og alt vi ser på TV, det skaper angst. Ikke sant? Bibelen, Jesus vil gi fred. Verden og islam gir angst. Alle steder hvor du har islam, det krig. Ser vi oss rundt, så blir vi redd. Ser vi i Bibelen og fyller oss med den, så får vi fred. Takk at dere ville høre på, og takk at dere vil be for Israel. Ja, takk skal du ha, Gro. Takk for en god undervisning og en veldig nyttig informasjon. Så nå skal vi slutte, og vi skal slutte med å be for Israel. Jeg vil si takk for at vi i dette kveld har finnet en bådskap fra det her, og takk for at vi sammen her som kommet, kunne be for tøyne følelse, be fri i Jerusalem, fri i Israel. Takk, Herre Jesus, for at du har tøyne hånd i hessen følelse. Og takk, Herre Jesus, for at vi suttja hvordan mektig du Herre, vi suttja at du undrenar god som styr rundt og det som ser omøvelt ut i manneion, det møvelt til det her. Takk for at du vil bære dette folk, og det vi be etter, be av frelse, at eiene skulle åpnes, så de kunne komme suttja til. Vi for de arbeid som vi gjørst, vi mittelen av folk, vi be for Grå og hennere som arbeider mittelen jøder og virkende i Israel. Og fellesskaper som virker ut i navnet. Da ber vi i Jesu navn. Hjelp oss og østene at det har et åpent hjerte. Vi ber østene for okkara landet, okkara folke. Vi ber for dem styrer råd i okkara landet at høyre østene hava og være kattleire til at elska dette folk og elska dette land. Da ber vi i Jesu navn. Amen. Så vil vi enda dette møte, og vi vil synge en sang som vi kjenner vel.